All right, people, we're here. We're hiking Prestkona. So this is where I'm walking, and it's 10 p.m. So her ser vi en slikens veiviser, og vi ikke halvveis, men det føles som vi halvveis. Og det innebærer at vi halvveis. Toppen der, så vi skal gjennom skauen. Og nå vi midt I skauen, og det masse bjørk. Som alle kan se, så skauen bak oss. Og... Det bare den siste etappen igjen.